Så er vi klar for den store skituren. Det kan bli interessant. Hva skal du, Rodney? Hva skal du? Vi skal på skitur. Jeg har med plass oppover på fjellet der. Jeg tar med plass i sånn små. Helene, du da? Hva du skal? Ingenting? Skal ikke stå i alpinløypen heller? Nei vel. Der er alpinisten, han er ikke klar. Hva sliping har du i dag da? Nei, vinkelsliper. Vinkelsliper? Vinkelsliper. Hva har du smørt i dag med da? Hæ? Hva har du smørt med? Felle? Hæ? Er det felle du har smørt med? Jeg tror jeg har de på. Hvor går det? Er det langrenn? Hvor går det med Marit Bjørgendal? Marit Elisabeth Bjørgendal. Elisabeth Bjørgendal, ja. Der er meg. Går da du alpin... Oi, dette du. Fra første gang. Hva første fallet du hadde der? Ja, det må være første fall. Ja, hvor kommer det gå opp? Gå unna. Jeg kommer gjennom stigen med 70. Samme. Du må ikke gå så fort, du. Rodney, er du i skogen og har mat igjen? Ja, det var jo lang tur dette her i forhold til hva vi... Ja, pitchstoppen var litt sen, vil jeg si, i forhold til vanlig. Og der ligger en og kaver. Kaver du? Ah! Nydelig, Hilde! Fantastisk! Veldig bra! Veldig bra! Fantastisk!